Hi, då ska vi snacka om ISO-standard. Ska vi se på en tegning her. Her har vi en sammenstillingstegning. Og blant annet ISO-standard kommer inn postballonger. Det sentrale her, altså disse her med nummer på. Du har sveisesymbol at de og i tillegg at du har en materialliste på en sammenstillingstegning. Også når vi kommer inn på titelfeltet, så har at du har projektionsmetode med. Og at toleranser for ikke toleransesatte mål med. Det er også gjeldet for ISO-standard.